Dette er direkte helseskadelig, og jeg er veldig mye imot det. I mer enn 20 år har jeg jobbet mot elektromagnetisk spenningsfelt. Vi har fått BKK til å grave ned 5 høyspentlinjer. Vi har hatt masse resultater på dette, og varmekablene er ikke lenger enleder varmekabler, det er toleder, som da gjør at strømfeltet blir ikke så sterke spenningsfelt ut av. Så fikk vi mobiltelefonen, og nå har vi fått AMS-måler i huset. Hvis du er en av de som kjemper mot AMS-måler, så meld deg inn hos oss. Vi trenger flere medlemmer, og vi vet at det er 25 000 mennesker i Norge som ikke vil ha AMS-målere. Og nå begynner fagfolkene å komme med fagrapporter om dette, som da forteller hvor galt dette er. Og vi er på hugget og jobber med dette. Vi trenger flere til å hjelpe oss. Meld dere inn i Norges Miljøvernforbund.